Frode, er det gul maling? Sur det. Det er jo litt synsig ved å gult fly, men det får noe våge seg. Ja, det jo en poeng. Bent Andreasen. Hvem det? Det med. Jeg har ikke lyst til å skyte, så jeg putter han I lomma, så trekker vi den ut. Håvard Rønning. Kommer du noe av det sted? Håvard Rønning. Er det han unge? Ja, han kjenner. Nej, det är bara att hoppas att det blir så.